Hei sånn, og velkommen tilbake til nok en video her på YouTube-kanalen min. Det er som vanlig alt for lenge siden sist, men i dag har vi et veldig spicy tema på menyen. Jeg skal nemlig kåre de tre mest overvurderte spillerne i Premier League. Det var ikke lett å plukke ut spillere til denne videoen, for det er jo vanskelig å vite hva den generelle konsensusen rundt en spiller er, men jeg prøvde å ta de som ikke virker alt for åpenbare. Og en viktig bemerkning før vi setter i gang. Overvurdert er ikke det samme som å være dårlig. Vær så snill, husk på det. Ok. Let's go! Den første kandidaten, og kanskje den mest overvurderte spilleren i hele Premier League etter min mening, er Manchester United-keeper David De Gea. Denne er kanskje litt kontroversiell, for etter min oppfatning var det ganske mange som syns han var Premier Leagues aller beste keeper forrige sesong, men der er noen klare mangler i spillet som trekker ganske mye ned, spør du meg. Ja, på strek er han en strålende keeper. Han kommer godt ut på mål for å hindre statistikken, og forrige sesong avverget han hele 6,7 mål, flere enn han var forventet å gjøre. Det var nest best i hele Premier League, bare slått av Wolverhampton-keeper José Sá. Men han er langt ifra å være komplett. Distribusjonen hans er enkelt og greit ganske dårlig, og ikke i nærheten av like god som mange av de antatt beste keeperne i verden. De Gea sin manglende kvalitet med ballen i beina gjør at det blir vanskeligere for Manchester United å konsekvent spille seg ut bakfra, noe vi fikk et eksempel på i 0-4-tapet mot Brentford, da han sentret til Christian Eriksen som hadde Mathias Jensen pustende i nakken på seg. Og får De Gea press på seg, så går ofte ballen enten ut til innkast eller til en motspiller. Spesielt pasninger som skal enten opp i lufta eller ganske langt fremover i banen er han elendig på, og det er ofte en potensiell kilde til kontringer imot. I tillegg er han ekstremt fastlåst til streken sin. Han er omtrent aldri ute og sweeper og rydder opp i bakrom. Det er nesten drøyt hvor passiv han er i sånne situasjoner. Ta Duan Zapatas scoring for Atalanta mot Manchester United i fjor høst. Hvorfor kommer ikke han ut og gjør vinkelen mindre? Målet er så utrolig mye større enn det burde vært. Et annet eksempel er jo Mohamed Salah sine scoringer i 0-5-tapet på Old Trafford forrige sesong. Egypteren fikk et svagt touch, noe De Gea burde utnytta, men i stedet ble han stående, og Salah fikk akkurat de arbeidsforholdene han trengte for å score, når han egentlig ikke burde fått det. Jeg er ganske sikker på at en keeper som for eksempel Alisson Becker hadde avverget denne situasjonen rimelig greit. Per 90. minutt står De Gea med 0,3 defensive involveringer utenfor egen 16 meter. Det er urovekkende lavt for et lag som skal styre og dominere de fleste av kampene sine. 93% av keeperne i de topp 5 ligaene i Europa har flere involveringer utenfor egen 16 meter sammenlignet med De Gea. Også når motstander slår innlegg og dødballer inn i Manchester United sin 16 meter, er De Gea veldig passiv og avventende. Han stopper 2,7% av innleggene som kommer, noe som er så å si verst i hele fotball-Europa, og en ser det helt tydelig når United spiller. Han er ekstremt lite kommanderende i egen boks, og er så å si aldri ute for å plukke ballen. Jeg synes også han er dårlig til å gjøre vinkelen mindre, og arbeidsforholdene dårligere for motstanderen på næreste stolpe i disse situasjonene her. Verdien av å forhindre at sjanser oppstår i det hele tatt, blir satt mye mindre pris på enn verdien av en redning, noe De Gea tjener veldig på. Noen av de ekstra mulighetene klarer han å redde, gjerne på spektakulært vis, men andre ikke. Ja, De Gea er veldig god på strek, men han er alt for mange mangler og er ikke i nærheten av komplett nok til å være med i diskusjonen om å være verdens beste keeper, etter min mening. Jeg synes heller ikke at han var ligans beste keeper forrige sesong, og jeg synes kanskje han er Premier Leagues mest overvurderte fotballspiller. Ok, nå skal vi over til den blå delen av Manchester, og dette er nok den mest kontroversielle varianten jeg har på lur. Jeg synes nemlig at Ruben Dias er overvurdert. Som jeg sa i stad, overvurdert betyr ikke at vedkommende er dårlig. Jeg synes Dias er en god midtstopper. Jeg synes bare ikke at han er blant verdens aller beste midtstoppere, noe jeg opplever han er litt for ofte i diskusjonen om, spør du meg. Nettsida Transfermarkt har han som verdens mest verdifulle midtstopper, og det setter jeg et aldri så lite spørsmålstegn ved. Han blir i stor grad beskyttet av Pep Guardiola og Manchester City sitt system, noe som er ekstremt effektivt. Motstander sine kontringsforsøk på City blir rett og slett veldig ofte slått ned på før det når Ruben Dias. Han er ofte en av to spillere på den siste linja, mens en eller to av backene går opp på midtbanen i lag med Rodri, for å stoppe motstander i å kontre gjennom sentrale områder. Han blir rett og slett sjelden satt på skikkelig prøve, og arbeidsforholdene hans er gunstige. Men de gangene han blir satt på prøve, opplever jeg at han ofte får litt trøbbel. Han har vist at han for eksempel ikke har farta til å ta igjen spillere i bakrom, i motsetning til en midtstopper som for eksempel David Alaba, og den farta er noe du føler må ha for å kanskje bli regnet som verdens beste midtstopper.
Ikke for å sammenligne direkte, for vedkommende var elendig forrige sesong, men jeg tror at hvis Harry Maguire og Ruben Diaz hadde byttet lag i 2020-21-sesongen, så hadde vi snakket ganske mye mer om Maguire som Diaz, og Diaz som Maguire. Og vi kan godt gå gjennom noen av Manchester City sine baklengsmål forrige sesong, der Ruben Diaz var involvert. I 0-2-tapet for Palace var han involvert i omtrent absolutt alt som gikk gale. Han kastet seg inn for å stoppe Saha på 0-1, men bommet totalt og ga Palace en veldig mye bedre sjanse til å score. På 0-2 var han ute av posisjon og gjorde ekstremt lite for å komme seg tilbake i posisjon. Diaz blir ofte hyllet for intensiteten i det defensive arbeidet, men i disse eksemplene her var han alt for lite intens. I 2-3-tapet for Tottenham var han veldig passiv på Harry Kanes annullerte scoring. Kane fikk et dårlig touch, men fikk likevel rom og tid til å avslutte. Og på 0-1 bommet han også fullstendig på offside-linja, da Son sprang inn i bakrom og Kulusevski skåret. Som sagt tidligere er ikke han den raskeste, og han sliter ofte med å ta igjen motspillere når de kom seg forbi han i bakrom. Og han sliter veldig når spissa springer på blindsida hans, som vi så da Ademola Lookman satte inn et mål i 6-3-kampen mot Leicester i haust. Diaz burde kunne tatt ut løpet hans på en mye bedre måte, etter min mening. Det er klart at dette her er litt å leite etter feil, for ingen spillere er jo feilfrie, alle har noen feil. Men jeg synes det var på sin plass å konkretisere det jeg mener, og jeg synes disse eksemplene her gjør det rimelig bra. Med en gang motstander spiller av det intense City-presset, så er det Diaz som må i aksjon, og det skjer ikke spesielt ofte, men jeg synes han kunne håndtert det litt bedre de gangene det skjer. Han spiller en mye mindre utsatt rolle enn Liverpool sine midtstoppere, for å gi et eksempel. Jeg tror det har vært til stor hjelp at Manchester City slet litt på midtstopperplass før han kom til klubben. Han trengte ikke å være verdens beste midtstopper for å være oppgradering på det som allerede var der, og for å hjelpe laget til å bli bedre. Jeg synes den beskyttelsen han har foran seg, i tillegg til at han faktisk sliter litt når han blir satt på prøve, er nok til å si at han ikke var blant ligans 2-3 beste midtstoppere forrige sesong, og ikke er i diskusjonen om verdens beste midtstopper. Jeg synes for eksempel at lagkamerat Aymeric Laporte er en bedre fotballspiller enn portugiseren. Ruben Dias er god, men fortsatt overvurdert, etter min mening. Den siste spilleren på lista er nok mindre kontroversiell enn de to foregående valgene, men jeg synes han absolutt har gjort sitt for å være med her. Aston Villa midtstopperen Tyrone Mings er veldig overvurdert. Han er stadig vekk blitt tatt ut i England-troppen og fått spiltid der, når han etter min mening ikke burde vært i nærheten. Mings er god på tre ting. 1 er å blokkere skudd, nummer 2 er å klarere ballen, og nummer 3 er å være en tydelig leder ute på banen. Utenom det ser jeg ikke helt hva det er han er god på, spesielt litt forutsetningene han er, for engelskmannen har jo en helt enorm fysikk. Han står med 195 cm på strømpelesten og er bygd som en tungvektsbokser, men jeg synes han er overraskende dårlig til å bruke den fysiske fordelen til sin fordel. I februar ble han for eksempel knust i lufta av Daniel James, som bokstavlig talt er en kvart meter lavere enn han. Det leder til en redusering i en kamp der Aston Villa leder 3-1, og til slutt ble det 3-3 nettopp på grunn av Mings sine tabbe. For på 3-3 klarte han å gi Diego Llorente et mål med en av de verste klareringene jeg har sett på veldig lenge. Det var med andre ord en skrekkamp av dimensjoner fra Mings mot Leeds. Mot Chelsea fikk vi nok et eksempel på at han ikke bruker fysikken sin godt nok. Romelu Lukaku er et beist, men jeg hadde forventet at Mings skulle klare å forstyrre han enda litt mer da belgieren styrte ballen i mål på Villa Park. Det så rett og slett ikke ut som om Mings prøvde å ta han en gang. Engelskmannen vinner 2,55 dueller i lufta per 90. minutt, noe som er ganske lavt når den er såpass ruvende og høy som det Mings er. Han vinner omtrent like mange haugdedueller som den gjennomsnittlige midtstopperen i fotball-Europa, når det egentlig skal være en av de aller største styrkene i spillet hans. Jeg synes også han er litt for ofte innblandet i merkelige greier bakover i bana. Jeg stoler ikke på han på samme måte som jeg gjør med en god del andre Premier League-midstoppere, for han sitter alltid med en følelse av at det kan komme et tabbe når som helst. Han sliter også med å holde seg disiplinert i posisjoneringa, han havner ofte ute av synk med resten av backlinja, og han åpner litt for ofte opp rom som motspillere kan utnytte. Totalt sett skjønner ikke hvorfor han har fått spille for England foran spillere som Mark Guehi, Fikayo Tomori, og strengt tatt også midtstoppere som Adam Webster og Max Kilman. Jeg synes det er rart, for etter min mening er ikke han Three Lions-materiale, og jeg mener at Southgate har overvurdert han rimelig lenge. Det var altså de tre spillerne jeg mener er mest overvurdert i Premier League akkurat nå, som jeg påpekt flere ganger, som mener ikke nødvendigvis at disse spillerne er dårlige, bare at oppfattelsen rundt deg er litt for positiv, og det er en viktig forskjell. Hva tenker du? Er du enig i valgene mine, eller synes du er fullstendig på bærtur? Hvem mener du er Premier Leagues mest overvurderte fotballspiller? Legg gjerne igjen en kommentar enten her på YouTube, eller på sosiale medier. Det var alt for denne gang.
Tusen hjertelig for at du så hele videoen, det setter jeg enormt stor pris på. Om du vil se flere videoer om fotball, så er det bare å abonnere her på YouTube-kanalen min. Om du vil ha flere deilige fotballdiskusjoner og innhold, så er det også bare å gi meg lyd på Twitter, sjekk ut fotballbloggen min, og de to podcasterne er med i Fotballens Hule og Toppen på 12. Så sees vi igjen veldig, veldig snart. Ha det bra!